fra et bilde jeg fant på nettet på vanlig papir. Veldig ofte så bruker jeg også ansikter jeg finner i disse bladene. Bruker tusj. Skraper over med spatelen, det for å dra ut limet. That's art. Gjør det, flytt mens du holder på. Og skal du bare ha kommet med, så bare tar du den opp og fester den, og så tar du over igjen, ikke sant? Ja. Oh, my God.